folkens, og velkommen tilbake igjen til en ny YouTube-video her på min kanal. Som dere ser så har jeg dratt tilbake en tur til Bergen. Det er litt fordi jeg startet å jobbe her nå igjen. Så jeg skulle egentlig være hjemme til over nyttår, men det ble forandring i planene. Så nå er det litt sånn der hjemmelagd setup her. Jeg satser på at det går. I dag så skal vi jo ta en sånn som en 5000 spesial. Tusen takk for 5000. Men da skal vi jo snuse en hel boks med her. General Classic løs. Så det kan bli ganske brutalt og jævlig grisete. Det er jo derfor jeg kjører en vanlig Iron Maiden t-skjorte nå, og ikke det vanlige merchet. Når vi først er inn på det, så må dere sjekke ut merchet mitt. Som dere ser her, så er det noen jævla smude hettegensere med bommeprint på ryggen. Og selvfølgelig brodert bommelogo her på brystet. De er faen dritkule, ass. Så har jeg også t-shirts, samme greie på ryggen. Dritrått, så står det jo snusleppa på boksen der og sånn. Det er også bomme på brystlomma der, eller på brystet. Så det kan dere sjekke ut. Der er det link i bioen min. Det setter utrolig, utrolig stor pris på all støtten. Men som sagt, nå så blir det jo 5000 spesial. Da har jeg lovet at jeg skulle snuse en hel boks med General Classic løst nummer 2. Den er jo ekstra strong, så det kommer til å bli nasty, grisete og jævlig. Og til dere der også, gjerne gi meg en 10000 spesial som jeg skal gjøre. Har alle forslag gått imot, så skriv det nede i kommentarfeltet. Jeg har selvfølgelig også laget en liten pose her, som jeg kommer til å måtte spy i, for mest sannsynlig så vil det jo bli litt spying. Eller i hvert fall gagging og spitting ut av faen alt diverse. Men også ikke glem å subscribe til kanalen min og like denne videoen. Altså, jeg setter utrolig stor pris på alle dere som liker innholdet mitt. Det gir meg motivasjon til å fortsette, og vite at jeg underholder dere i hverdagen. Det betyr ganske mye for meg, så tusen takk for det. Da følte jeg at alle formalitetene var ute av verden, så da kan vi jo egentlig starte med denne her. Sånn, jeg skal bare spille inn en TikTok her også. Dette her kan du bare klippe ut, Sondre. Den er grei, Johannes. Sjekk her, da. Masse god jævla juice. Ja, det er bare å starte. Jeg er ikke så jævla flink på å bake. Det skal sies. Det blir jo sånn her, at du tar... fy faen, dette kommer til å bli grist og jævlig. Du tar det sånn her, så legger du det sånn her oppe i håndflata. Presser du det sammen. Sånn. Ferdig pressa. Let's go. Du har spyttet allerede. Ok, så der var det jo bittelitt av boksen. Jeg skjønner ikke hvordan i helvete jeg skal klare å få hele boksen i kjeften, ass. Da er det egentlig bare å bake mer og mer og mer. Og det renner jo her. Ja, faen, nå blir det et litt iceberg her, ass. En svær jævel. Det blir en snøball. Jeg kjenner at dette er også en sånn utfordring jeg faen meg angrer på allerede. Jeg skjønner ikke hvordan jeg skal klare å komme meg gjennom boksen. For det som er at dette blir så jævla grisete også, vet du. Se her, jeg må jo sitte og grave som faen. Jeg har ikke plass til mer i overleppa allerede, og det er så mye igjen. Helvete. Det smaker faen så dritt. Eller det smaker egentlig dritt, men... fy faen, altså, dette her... jeg skjønner ikke hvordan dette skal gå, jeg. Æsj. Her blir det... monsterbeis. Fy faen. Faen, jeg er kanskje en tredjedel igjennom. Dette her er jo... jeg vil ha fått Nikosjokk også. Fy faen, se på det her da. Helvete, er jeg kvalm? Det er sånn Nikosjokk. Se på den snusjuicen her da.
Eller det sitter jo fast overalt. Han er så jævlig nasty. Og det var ekstra strong også, så jeg har jo et nikokick som faen. Se hvordan det ser ut der da. Faen, så mye dritt som ligger igjen. Helvete heller. Ok, sånn folkens. Da har jeg fått kommet meg litt. Det var jo et helvetes nikotinkick uten like. Og smaker dritt. Jeg føler at jeg har jævla saft og dritt i kjeften enda. Men uansett, det er bare å kommentere nede på hva dere vil at min 10.000 spesial video skal være. Så gjerne del det her rundt med vennene dine. Og så tenkte jeg også bare si det at det er 18-årsgrense på snus. Heller se meg drite meg ut enn å prøve sånn som det her selv. Tusen takk for at dere så på. Og så snakkes vi på neste video. Ha det.